Hei tid, så var det atter her vi någon parste av Gjerstamal. Og dette her så den første parsten i 2022. Så jeg halte for å begynne ved å si godt nyttår. Og Gjerstamal til jo dette her tar jo Paul Ferre og jeg bare sitter og prater. Og Paul spyr om vi har også lett 4 videoer, og jeg halte for å ta fram her lydsynder ur Lukas kapitel 4. Det vel kjent. Og mun kommer det her, altså hver for årsskiftet så kommer Lukas 4 og omtala her. Og jeg kan lese noen vers her, at Jesus kom nå i kraft antans atter til Galilea, og tøyendene han kom ut alt landet her rundt om. Han lærte i synagogen tarra, og var prysaver av ødlom. Han kom til Nazaret, her som han var oppvaksen, og for, som han var venner, inn i synagogen av sabbatsdagen og reiste seg opp at lese. Teir finke honom ta bok Esaias her profets. Ta i han let sunderbøysene komme ned av stedet her skrivas då, ante herrans ivermer, tog han hever salva med at kunngjøre fatakon evangeliet. Han hever sendt med at grua hine hjertabrottene, at bera fengum på at de skulle slippe leiser, og blindun at de skulle få sjån, at gjøre kua fri, og så heter her, at kun gjøre nøye av herrans. Så lei han bådsene sammen, fikk tjeneren henne atter og settest, og ødel og synagogene starte av han. Ta for han å tale til tarra, og i det hetta skriftår gynnt ut 4 øyron tikkara. Og hette her har vært en nekk større løta enn falskje her var først 4 djevas affære om. Så vi sutja vujer her, at jeg færre bare tås om jeg hette ikke bare sånn Josef. Og alt som jeg så har hukst om på, tanken skal begynne sin vi tog. Det her Jesus kom atter og tog om han kom ut om alt, ja, han lærte i synagogen tarra, og var prysar av ødlom. Jeg vet ikke om til kan du huske om at hva var det Jesus lærte? Vi leser ofte om at han lærte. Han var i baden her ved vattnet, og han lærte folket. Og her etter her at han lærte folket. Her får vi så vite at han leser et av og stykke. Men her tog jeg kan huske om hva var det Jesus måtte lære folket? Jeg vet ikke om jeg har ikke huske om det, men åren her, så synes jeg vidt, det var nevnt om at han doktor, ja. At så stender det i første verset og i 4. kapitlet. Men Jesus kom atter fra Jordan, fotler av alle antanen, og han var av antan og løtter og i øyemarsene, og var fjørete det frøst av vår, av djevelen. Han åt ikke tar det han og tar var et enda for han at hungre. Fjørete det Det en lang frøsting. Ja. Som var fjørete det Absolutt, ja. Men med det stender at han var av antan og løtter, til å si at antegods, til å si han øyne ta, og han begynner her i synagogen, ja. Ja. Anti-herrans river med herren. Tog han sendt med. og ber til å hele til at lære 8 vi har i antallet. Det akkurat, ja. Så det sier jeg også da, tog vi opplever det her, at mennesker vakna for bådskapen. Om vi så kallar det lære, eller vi kallar det åpenbering, eller vi kallar det noe annet. Det er flere navn i 4 Korinthbrev kapittel 12 og 14. Her kommer det fram hvordan imiskar nøyegavene Og så har det ofte for mer vært så at frøstingen og i fjørte det løyte til at han sikrer via nøyte året som skriver stenter.
Då ständer han ta säger djävulen vi han, alltså att han fjörte det av fröstan. Och han var fullkomliga måttläsor. Och i sig själva som är människa. Men soneren, alltså sonor Guds, han var inte måttläsor. och han åt ju vapen här. Som heter år Guds. Vi såg att han nämnt i braven som år Kristus här. Och det är en upprörsning som uppfyllde allt det här som god kravde för att vi skulle kunna vara bjärka i och vara honom till dårt och i aldrig alla räver. Det är alltid så störst då är att du ser han i fröstningen sikra måttläs och självor. Ta säger djävulen vi, han är son och Guds, så säger vi hämtans dagen att han ska vara brej. Och Jesus svarar i honom, skriver människa lever inte bäst av breje. Och så tog han vissar om krärsen. Ja. Varje affär, och i han, första i han, så tog han efter i året. Ja. Och nettopp i morgon så har vi sakna näka. Tja som effekt fyrre vikene, eller i sørste vik, og at han har vidt at det var her. Ja? Og det kjennes akkurat som en sakner i meg, ikke øye til året som tar bygde med sånn jeg var opp. Men nå løtte det meg inn at det er det her, som Jesus gjør det her. Så kvart som frøstingen kom, så har han år fra gode, som gjør det frøstingen til lønnes. Akkurat, ja. Er det sånn? Og det er året som gjør at frøsteren, eller frøstingen, viker. Så det er en person som frøster. Og det er smavisk at valgt han personen heie, da han var som han åtte å være. Og et år til er ikke god til han. Så han var jo størst i nye hjørne. Så han gjør seg selv til god. Og det er nettopp det vi sier her. Nå møter Jesus honom atter her. Ytla fire likanlige, men vel fire som sonor Guds. Erste sonor Guds. Og hoksa der til at du fikk sted større frøsting at erste han som sier det å være. Og du kjenner hvordan matteren kvarver ut til noe like med. Du erste det ikke. Så måste du bare si hva er mer, til utve mer. Det sier jo Isaias høysene i Isaias kapitel 6. Han sa seg sjølvan og ljøsene fra god til her. Hvor er det her? Det skjønner jeg? Ja, akkurat, ja. Ja. Og spørningen er alt og er det og i Kristus, så er det det som vi øyer være. Så er han og i vær. Nettopp, ja. Så tar vi det 8. Vi er god feiren og i himmelen. Og hvert og i det er underfullt. Ja. Og jeg har alltid det gjør han som jeg leser etter at det er. Endelig, ja. Ta for han, vers 5. Menneska lever ikke best av breie. Ta for han igjen vi honom, og vurste honom alt, og i øynene alle røyker halses. Og djevelen sier vi han, «Ter skal det djeva valde iver ødlom hesom, og dørtena, som i hesom røyken tøy, mer ta djive og i henter, og djeve kvarjon til som vid. Vill du nu fattla nyer og tilbya med, skal til alt være tøyt. Det må være løyer, sa Jesus jeg oppleva. Fra honom som selv har misbrukt så et valg. Og det var tid fra honom, nu å si at jeg øye alt dette her, og vil du nå tilbya med, ja. Og svære som Jesus gjør her, er så hovedtakende. Så han sier vi han, skriver Herren god tøyn skal du tilbya,
och honom ögonen ska du tjäna. Alltså, inte mer, men Herren godtog. Och tar han som och manna Luigi här stod framför honom och svära i detta att. Och detta helt fyra kommer jag vara det som god färgen alla tog glädstiver till honom. Som han också säger vi han att jag har inte tala hela hjörnet och ta bara det som du vill till ha med att det har varit det är tokt så och tog gasmarta och ett tala det och titta skärma vi och ta i vid för uppenbarelser eller vid för detta här som i skriften nu är nämnt att profetera Ja. Ta en profeterar så talar en människa till användning och uppbygging och trösta. Och vad kan vara bättre i livet än en människa som är trött alltså. Inte bara mår men tröttor av ödlont som händer med. Att det kommer en bådskap in, en livande bådskap som här ständer skriva att det vill tala hänsyn till användning, uppbygging och tröst. Också där tid. Och till undra med systen i ösnhetsviknen som får till det som människor skriver i samband med akkurat där av hänsyn sändning eller hänsyn bådskap som kommer fram. Och till säger mer att det är människor lusta som har Herren och till så öppnar Herren ej och hjärsta torra till att skilja vännerna som det är kattla i vi. Akkurat, ja. Och ta skå att det hur ryker ut året arvet av er samarbete med höjden. Och det uppleva dessa krafterna som Jesus säger ur åren om som kommer ta i to vi säger Sinchen och Sanche ancho med tansankren öjna en frälster syndare ancho med och så stämde strafan här te bäste sige och te är till vi är en frälster syndare och fället tog inne måste jag ofta flänna att man själv alltså sige det bara det stämde här te bäste sige så men det är det öjnaste som jag kan säga. Det är detta märker här. Bara det. Och inte annat. Kan göra människor livande utan ta livande år. Som han lät komma i köknen till uppenbarelsen han ger akkurna av sina egna son Jesus Krist. Så anden teker av honom och kunner akkurna. Och kvittar han till jo, tog det så nek som vantar sig. Människa lever inte. Första brej. Och du kan se att det samman. Och det kommer bara från honom som du tillbyr. Du tillbyr inte av tvang. Han tog det. Ta du är deir och sint och mysker. Gör det livande vid sin egna son. Det är helt enastandant, ja. Helt fantastiskt. Att det är bara så ometalliga störst. Ja. Så den sista fröstningen. Ja. vers 9. Nu får han till Jerusalem i honom. Sätter han att täkbron tempelsens och säger vi han. Erste son och gods, så lev nior. Då skriver han ska ge anklelsen och ba om te, att han skulle värvöjda te, och att han skulle bära till hånden, så att de ånganstøyn ska slå foten ui. Och då svärar Jesus för senaste fer. 3 fer, ja. Jesus svärar i honom, sagt du måste inte frösta Herren godtøy. Det är så helt fantastiskt. Jo. God verer ikke frøstaver, og han frøstar helter ånkan. Det er alltid Jakob sier det. Ja. Og det du huksar om dette her, nu sværer hon og natt. Og han vet at dette her, dette for at gjøre han fullkomlig måttleis. Og det gjør det også. Ja.
Det ständer här att ta i djävulen ända alla frösting, vojkan från honom, öjna tog. Och nu kommer det här som tog. Ja. Jag har hållit fast vid att det är synd att du som tog varst in i här nu. Ja. Tog att vi vet att Hebreerbrevet säger också till att Jesus, han är frälsare i ödlon, tog utan synd. Ja. Och tog kan han ha samt känsla vi veiklägen okkara. Og akkurat dette her, det som vi sitter her, det er faktisk høvesøkene i løyvene til menneskene som er omtalt her. Den første frestingen, hun ganger på at det er likamlige, at han er svenker, og han er jo ikke etter og i fjørde det her. Og så kommer den neste frestingen her, og det er på at det andalige. Tog at han sier at vil du fattla ner og tilbe meg. Og det er, altså, det er vel lykka mykje kvarjer frestning Jesus var fattla nå, ja. Så er det vært alvorlig, altså, fullkomlig, altså. Så var han ikke gjerra. Men han altså, fære visste fram undan hver og i sånne vær, og at alt det som han var, han visste at han kunne ikke frestas da, men han skulle testas, han skulle røynas, han verilige til å lytte leisa offre, ja, og tog frestar han først, nu gjør det første er fysiska, det likamlige, og så er det andalige. Og det her sørste frestingen, da han leipa nyer av tetsen her, da er det inn at det er salerlige ødtjåkene, eller tja hånden, og her vi tjåkene. Men i ødlånene foran å stå han, og det er interessant eisene her, vi tog som djevelen gjør, snilter som han er, han siterer året, fyra fresta. Altså så frekker er han. Og Tesla vet så eisene minnes til, at er han så frekker i herre og mesterokkere, så kan han eisene finne på å være det i fjokkene. Han sier her, du skriver han skal gjøre enklene sine på om til at Tesla varvede til, og Tesla ber til å hånden, så til omgang stein skal slå foten i. Og jeg mener at det er salme 91, at jeg har sagt det. Men typisk, liknaren og frestaren, djevelen, så leser han ikke alle sammenhengen her. Jeg halte det salme 91. Her let han være vi å lese til her Herren sier, vi til at han helter seg et mer. Så er alt dette her sannhet, han skal ikke slå foten under noe. Men hei Jesus givet etter 4 fresteren her, så har han ikke hiltet seg til feiren. Og så er det ikke virkelig alt. Men vi til at han helter seg et mer. Men hvis du husker veldig om det, og du opplever den vøykløyken, og til den egna lika med etla, til den egna salarløyve, ja? Ja. Hvordan er grunnvadleren ved rist, skjønner og jeg har vi selv undrast i etter sørstene. Det er så ent for det innere mennesket, altså, som det har vært spottet vi årene fra god. Ja. Som om at god møylen er helt annet. Men så kommer hit til min som Kai Johansen mengan tog til, at ingen kan si Herre utan i hele andan. Akkurat, ja. Ingen kan si Jesus er Herre utan i hele andan. Og jeg undrer så ofta hvor han sier det så ofta, så en affär da han ble vøyker. Han la landsjøkrust. Og han var rettelig av vøyker, altså likamlige, og så kom frøsteren til han. Og han nevnte ikke akkurat hva han sier, men han sier til at Bibelen la av båren og nattbåren, et la båren og her, og han ble jo i Bibelen. Og han sa at her stendte det. Og han ventet Bibelen i møte frøsteren og sier, les her sjalvor. Ja, sørst.
Så särskilt du. Ja. Det var fullständigt väck. Ja. Och han säger att nejen var så stor. Ja. Och var så vajk. Det var helt otroligt av störst. Fantastiskt alltså. Ta skilt i att det är gosse ofta när fröstare röjner hette och jakon. Jesus. Ja. Och jag tar vid i andan och säga, ingen kan säga att Jesus är Kristus utan i höjde andan. Alltså Jesus likan vi gör tar och ryser upp att i andan. Ja. Så stärkt är det. Att är helt annan standard. Och det som är så öla gott och just nu, som du fortäller om Kai här, det är den väldiga kraften som är i hessen åren, som är giv i okkom eisne, tog att alltså, jag vet att det var ganska särskilt att ta i bøttene til okkom, og teenage-åren var nere i etterskola og lærte i eisne tekst og skole og så hvert. Ja. Så kunne alle bekomme midt om nattene. Ja. Kan du? Hvordan vet man altså? Er det trygg? Og det hendte nægra få affærer, men og det ble langt mitt, og så kvar det bare helt da. Men ta gjør det til at jeg taler til øtten. Okay. Og jeg befaler jo, altså gav hon ordrer om, og Jesu Kristi navn om å halda seg vekk fra meg. Så Jesus er Herre, ja. Og det er greit ikke. For jeg eneste fer så frier. Så er øtten vekk. Ja. Men det stender her øyne tog. Ja, det stender øyne tog, ja, nettopp. Ja. Han var ikke fra øyne tog. Øyne tog, ja. Ja. Og til å oppleve vi da, at det er øyne tog. Ja. Til å være frøst av. Og jeg husker ofte om prætkaren ta en tøyfer til hett og en tøyfer til hatt. Og hvis du flyter hatt det inn og løyver sammen ved gode, det hatt er løyver under sjålen, altså. Ja. Kjønner mennesker og nevner noen praktisk ting. Et eller annet ting som henter og som vi ikke har kontroll av, men det er bare en tøy, ja. Så er det ikke mye, og hvis du flyttet inn i nødja skapningen, som møyder er, og som du har vært i, her Kristus er høver, så vet vi til at det er noe som vi har sagt om åndene, altså, at god feir og god soner og god til nøylig anden er åkt. Og vekna til at vi er i anden, så har vi vidt til den goddømmene, til en øyelig motstøv og tog naturliga människan och möter här som verkligen. Ja. Som inte känner men som i antan och anta god är antenna. Han är inte en ante men han är anten som vid alla som tryck var Jesus, ja. Jag går stor rygg och nej, ja. Jag har alltid haft det så helt en standard. Ja, det här läger efter tankarna här som Jesus tog sig vid lärsvänner här i Johannes kapitel 14. Ja. Där han säger om att lät mig lycka att citera det rätt. Det är inte hopplöst till. Det är inte det här som Paul att citera. Långt skriftbrott här. Och han säger här, jag kan gott tänka härifrån. Älskar du mig så håll det på minne. Og jeg skal bia færen, og han skal gjøre til en annan talsmann av være tjatikon atler over. Anda sannleikans som heimeren ikke kan få, tog han ser han ikke og kjenner han ikke, men tid kjenner han tog han være tjatikon og skal være uitikon. Jeg skal ikke lete tikon fæger leiser etter jeg kommer til tikkara. Lutla stund at jeg så ser heimeren ikke langer, men tid sutja meg, tog jeg livet og tid skulle livet. Tann det færa til det sanna, at jeg ui færimoinon, at tid ui mer, og at jeg ui tikkon. Tann ui hever båmoin og helder teg tann ui elskar meg, og tann ui elskar meg skal være elskar av færimoinon, og jeg skal elska han og åpenbæra meg fire moinon. Og så sier han vi her at så spyr Judas han, altså ikke Judas Iskariot, Herre, hvordan spyr det til at du atler åpenbærer for okkom, og ikke for heimen. Jesus sverar i honom,
om nekar elskar meg, helder han årmut, og så er det som jeg husker om, og feir min skal elska han, og vid skulle komme til hansara, og tega bostad tja honom. Ja. At det er så alltså så störst att vi klarar inte vi bara akkurat forstand är Roma då ja. Men han har ju givet och talsman hela andan. Och han Roma då. Ja, han Roma då. Ja. Men det är något för hattor och ta över Roma efter alltså hatteren och ta människa lever efter som romar är som jag var inte för alltså men i samband med att här förra veckan så också jag om tar tror jag vi människor så Daniel va. Ja. Och namnet chatar i Gamla testamentet han är inte smavis tonaler och så inom vers alltså det vers Herren så och tar det läser här och i hade det i 3 kapitel så sagt det att Daniel ja så sagt det här som konkurren ger av Nebukadnesar han ger en väldiga standmynd och så skulle allt tillbe sig standmynd och så är det så trutcher vinen av Daniel som stannar här och han säger i 3 kapitel och vers 16 det tänkte bara på att det är uttryck han brukar här han blev så översintor ta ett hörs vilja fällanier och tillbe ett så någon år så och han säger vi Sadrak han säger i 15 höjre nu är det titel röjar ta till höjra ljove jag har haft någon ödlnis när han nämner efter och så säger han att det är så öde näg som hon grupp här som jag ska läsa är titel till röjar så är gott men tillbya tid henne inte alltså så standbindna skulle tid i samstånd vara kasta i en brännande eldsovnen och kvar den god och ge mentra bjärka tikkon ur hanton moinon tan god kvar tan god ta säga en god ta var tid en god som och så svärer så att han hattren och tar för in och här ser inte bara frost med rönterna som där vita det är jaknofart och i praxis tar svära Sadrak, Mesak och Abednego det är namnen i konkurna givta ja. Så svära av konkurna det kan läsa och nöjtest inte svära till år och på ett också där tid alltså det är inte vi år att göra till vi ena stövetakkarna göra till vi ena sannföringar göra till vi goda göra så och så säger jag då god okkara att uttryck god okkara som vitterska mentra bjärk och ur hin och brännande eldsovne och av hand tøyne skall han frälsa konkurren. Men om så att han gör det inte skall to vita konkurren av vite diska inte godar tøynar och tillbya oj helter goda myndena och i to läter röjs. Och så det här reaktionen. Ta var Nebukadnesar så över hans ytler vi Sadrak, Mesak och Abednego. Anleit hansara ombrøytest. Han tog til åra og sier ånder skulle være gjørtur tjeiferer så høytur som han var vänner at ver. Hoksa det til. Tjeiferer vanligheten. Og hvordan nekver det altså. Og så stender her så säger han med några raskar män som var här i hans här att de skulle binda Sadrak, Mesak och Abednego kasta där i en brännande eldsovn. Men heser män var att ta och i kyrstun, kistlun, köppun
og hinnom klæven søgnom bondner og kastager ui hin brennande eldsovnen, og vi til at nu årkongsens var så strengt, og ovnen så overhans opphit av år. Brente lojen mennene til deg, som hadde båret Sadrak og Meset, Abednego opphit. Altså, det er så reende vereløyker, at du skjelver, altså. Og så stendte på en frialige, altså. Vi synes jo en sanje som en stersker streimor. Herrens frier Ja, tjupor, miltor, eimor, og så det stilt han hjertet gjer. At øya hatta hjertet. Det er ikke kjøtt hjertet. Nej. Det hjertet som Victor Einar sier en tal og at det tror ting og i god vil søtja tjassen og batne ting, tror ting. Det var øyla spenter. Ja. Det er for det første hjertet, og for et annet hjertet, Ja. og for det tredje hjertet, som halt ved god. At hoksa der til. Og skal man ikke være i. Ikke stilt han hjertet gjør. Teker til i meie, brøkkast det om det, djupa heva og glede. Og så det sørste det, jeg vet det ikke nu. Søta, enkla læredla, og klart. Og så sørst det som mennene. Ta i spont. Hvor er brent bantene? og ikke brent klæene. Ikke. Det er heller ikke brenta røyker ettermen. Det er sørst 18 år. Ja, ja. Og hva henter nå? Heser, trutcher, menn, Sadrak, Mesak, og bondene kastet inn en brennende elsom. Ta hver Nebukadneser konkur, slien av rastlo, han leipa føtter. Han tog til år og sier vi, dra herre skjønner, kasta og vet ikke trutcher, menn, bondnar i elten, tar svære og kongen. Jo, visselige kongen. Han tog til åra og sier, men jeg så ikke 4 menn genga leisa inn i elten. Og i taimon sast ikke møyn, og hin fjore ser ut som gota sånn. Gota sånn. Hvor må det være? Ja, hvor må det være? Nei, altså, ta anten teker dette her fram, og dette heter så gammalt, men saktans frøttest anten og i hese mannen. Og ikke minst i Daniel. At dette kunne være løs. Jo, men det som kom tanken om meg nå med å se at lese det her, Ja, det var om at det er god og sånn. ja, ja. Vi leser her nå heter trudgemennene, Ja. og til terra kommer en som lyder skoda sin, ja. Hvis vi får langer ut i Daniel, Ja. så stender her i 13. vers i kapitel 6, at framvegis fikk i nottasjon og moina suttja kvos ein som lyktes menneska sine. Ja. Kom av skudgen himmelsens, han får iver til hin, Ja. vi gammal vær, og var lette framfor han. Altså, vi suttja her helt klart og tydelig, at her tja okkon Guds soneren kommet, Ja. og heima tja ferien menneska soneren. Han heter 18 opprøstene. Ja. Det var en opprøstene, så var han menneska soneren, mittelmenneske da. Men han var i verleggen og i verleggen Guds soneren. Ja. Så her til okkon Guds soneren, Ja. og hvor kan røre okkon ta på da? Og heima til ferien vi ombå vi menneska soneren. Ja. Men också där till och Paulus skriver att man kan prata 3 kapitel, ändna kapitel nu och han adresserar
det som färre skriver till uppbygging och allt det här. Han nämner kemiska tingene och så säger han för att Guds människa kan vara fullkomlig fast för att göra allt gott verk. Vad menar vi? Det är vit, men vi har och Jakob. Ja. Också där tid. Ja. Nej, alltså jag har ju inte förklaring på det här utan att trycka det. Hvis ikke tror tog, så er jeg ikke veldig av godsbarn. Det er jeg ikke. Hvis jeg anten ikke har innsikla med, inntil endeløsninger dagen, så har jeg ikke innsikla, ikke trygt. Hvis jeg ikke arveren, som er i himmelen, det er det som bor jeg, og jeg er trygt for tog. Ja, hva det er så vel? Ja, men hvis jeg husker om Johannes kapitel 1 her, ja. Altså, egne tog ikke imot honom, men så mange som tog imot honom, gav han mått at være bønnegodsa. Og teg imot og at trykva, det er jo det samme. Det er det samme. Ja, vi teg imot og trykva. Det vil si at jeg to og jeg har tid til møte honom som er så vanvirter og som er så spottaver og som er så lytelat og som omkant til å seg selv og rett. Omkant til. Nu er vi inne i læren som du nevnte om i början. Ja. At læreren er at han er herre moin som sikrer i ødel. For meg. Det er så vøyker som ønsken av åkken kunne bli. Han var og gjerne like med åkken løgt. Åttan kjent han. Og han ørmakt og i for iver han ørmakta i så det gamle. Altså, fullkomlige. Han glemte seg självan och ideja. Ja. Han huxade inte om sig. Han sökte värst akkurat frälsa. Han gjorde det allt fyra med. Också det till. Att det var jag som dög. Det han dög. Att det var jag som var uppröster. Det han blev uppröster. Och kvart är att det är helt en standard. Ja. Och då nämnde jag att det har bytt tid att finna år nu. Hvis det bor tid, så är det inte väldigt så. Och så halt en standard. Ja. Minst till moment att du kommer och ryker till innan. Ja. Säger Anna Ronsberg som jag syna om. Och nu spurte jag till er att Jesus lärde, ja. Ja. Och vi såg näka så han talar i Lucknilsson, ja. Og ta han øyelig ofte at det her er rydgjegods at lukna vi, ja. Og jeg trykker at høvesbåskaperen til Jesus som han lærte falskje, og det er rydgjegods. Det er sånn at det alltid er klart og tydelig, eisen ut han sender lærersvenner ut, og han blir til sida vi falskje, at vente vi tog rydgje Guds er kommet nær, eller rydgje himmelrydges er kommet nær. Så det her er tjattnan ut i ødlåna, og han er kongren. Han er den suverene kongren her, og i rydgjegods. Og i rydgjegods som eisne er fria rydgje, og som er et rydgje som er fullt av nøye. Ut fra tog, tar vi så leser til her, eller kanskje kommer atter til at jeg begynner i via. Ta han läser det här och säger alltså vanliga ta och att rydge är ganska huxa om rydge som vill växa. Så är ofta krutchbursjura. Men heter rydge är ju att det är helt örvelse. Han är friar hövdingen, och då säger han här ande herrans i mer till han häver själva med att kunna fatakon evangeliet. Og det er ikke bare på tøymelet fatakdømme. Det tar vel til å være heimsens rykeste menneske, og korsene være fatakere. Men eisen til menneske er han kommet til. Han kunne gjøre fatakon evangeliet, altså glede på.
han hever sendt med at grøa hine hjertabrottene, og at bæra fengon på at her skal sleppa leiser, og blindun at her skal få sjån, at gjøre kua fri, og som om dette ikke alt nok, så det tjattene ut i hele, at kun gjøre nøye er herransa. Hette det som han hever, altså giv okken ødlom. Han giv okken ødlom her til at vi hette okker lov i det. Og til kommer til meg av at det var tås om tetjen og bøytlene, og jeg vet eisne mennesker opplever tetjen fra herran, og eller ofta mennesker som kanskje lengt fra honom, opplever herran knappt et eller annet henter som så godt da, eller at jeg får bønnersvær, det kanskje bli omkring bi for seg, og at jeg får bønnersvær. Og det tetjen fra herran, og tetjen jo noe fantastisk noe, men det ikke i seg selv som så løsne. De viser til noe som oppe til nekv bedre. Hette bare tekner på det underfodla gåa, og det han som sier alt dette her underfodla som jeg leser her, av grøen i hjertabrottene og fengar til å få bli leis og blinda til situasjon og kua til å gjøre fruja, så alt dette her tetjen og på dette valsiknaya nøye åre som han kommet kunngjøre, og som okkara. Og jeg tror jeg sier jo i det, at jeg ikke trives bare vi en av tekne fra herran av å. Nei, jeg vil slippe livet fortsettende, avhaltende, og i sånn nøye streimen som flyter ut fra sånn nøye årene som han kommer kunngjøre. Og det så størst, og var sikna lov at det så omvetet litt, at Paulus i Titus, at nøye gods åpenbæra. Öllum menneskene til frels. Og hon vener okkon at nok godløse, og verandlige gynter, og liva samlige rattvis og godlige heim som nå medan vi vanta. Og jeg husker om det som Herodes sier ved Jesus, han ble jo løyter til Herodes. Pilatus ville ha at det løyen til Herodes. Pilatus var jo han som var fortjenten, sa jødene. Herodes var konkor, jødene. Og så sier Jesus vi han at rydtje mot, det ikke av hessen høym. Han sier, vær rydtje mot av hessen høym. Jeg så at du tjener mine barsfire, at jeg ikke var tidsen. Men nå det ikke av hånden, altså. Av hessen høym. Og jeg fettler alt de gjerrer som jeg vet å gjøre skal gjøre. Da han taler vi. Herodes var så øyelt opp til som vi. Det rydde han hei, og som tar at du tidse, sånn at rammerne da. Og da sitter han i for til sanna jøda kongen om, altså. Altså, det du husker om at jødene og godt jøreske utvalgte folk. Det en tjau som sikna av gode, altså man kan ha, men som lever øyre lengt fra gode. De halta etter imenska, men hjertet tar det lengt fra mer, sier Jesus. Ta i togjen, ja. Og dette løyer meg så innatter til at her som du nevnte nå. Nøyer herrens. Og så stendte det han, så leier han bautjena, ser man, et eller annet rottleier. Og han rattet tjeneren noen da. Og settest. Og så stendte det øtler synagogen i Undravst. Kvoi? Så han gavs midt i en setning til å lese. Det å lese det som skriver stender om dette her profetiet som Jesus oppfylte nå. Så kommer bort at han her, ikke bare nøyer herrens, og hevner det av godsak. Og også at trøst at det som sier ikke at det. Og det møgnes jo en av tog som kommer at han og at vi er for en heim og i dørten av vera. Og gosser så er det opplært. Og dette kom også framføre med
Da jeg var inne i sånn tanken om før og i vikene som før, eller i sørste vik, at en del så var det til fullkomlig brøtt å gjøre. Og til å lese til dem sattene Thessalonikerbrev og kapittel 2, så sørst det også her, at det nekka og i togene som nå som helder atter, at det ikke bryter ordentlig lest. Ja. Det øyne nek som reas fire at det ikke bryter lest. Men hva det som helder atter til antegods og i bøttengods? Til som godt. Ja. Øyre gjør ni det. Ja, her stender her i Thessalonikerbrevet at først må frafall komme. Ja. Men til året, Ja. og jeg samfunnet om at altså, jeg kjente så at jeg leste at det ene ferien frafall, altså, først må frafall komme. Ja. Og så får jeg huske tanken, ja, men hva det som fettler fra kvarjon? Er det samkommer som fettler fra god? Det er jo øyla, altså, det er jo ikke rett i min øyron. Tog undres det, og for det som bare sagt i stittlån herrene. Ja. Og er det samkommer som fettler fra heimen, altså. Ja. Altså, hoksa han tankene. Ja. Så får jeg hitja og amplified. Ja. Og her står om at det frafallet, at det kan eisene omsettes av først må fra ferien komme. Ja. Ja. Fra ferien, Tja samkom, ja. Ja. Det er som fer fra heimen, nå fettler fra heimen, kan man säga. Så til at det er helt annet oppfyll med det. Men annars heter her, vi hender det godsokkere. Ja. Jeg vet ikke hva tankene kommer fra, men Ja. Men vi kvart det nok så av verst å vente det som drar. Ja. Særlig hvis du fast inspirasjoner til det. Og eller hever hender der og gods være. Og nær være. Ja. Ja. Jeg har hoksa tanken, altså, og jeg får ikke proklamere når jeg nødja lærer her, slett ikke. Men jeg har hoksa tanken, ja, men hender der og la bant fremme for ikke Jesus. Ja. Han tok Guds hevnt iver okken ødel, og av seg selv, av krossen. Ja. Jeg har bare hoksa tanken, hvordan det var til Jesus hoksa om, da han hoksa om hevnt der det er Guds okkere. Ja. Tog at han jeg vet ikke hva jeg kan si på tammat, men han får ikke at belempre, som man sier, folk vi tog som hans til færre jøkken. Det har fortalt han for lærersveien hva han får i jøkken, og det vil ikke gå til det. Men han gav dem alle de skikkningene som fyllde vi at han tok hender der. Ja. Det er bare ikke at man kommer og trøster deg som sier ikke. Ja. Bare ikke at ja. Jeg var ikke som en nærkere det jeg har hørt at det før. Men jeg kan undrast iver at det er. Tog at tanntøyen som kommer 18 at vi er i færen. Hon var en tvangtøy til godsjørska folk. Og helt utroligt at vi er ikke en tvangtøy til Jakob sitt loksår omstans. Ja, alt det jo. Ja. Men vi skal ikke være inn og få jobba med noen som ikke er en. Nei. Men om jeg er takksomme for det, så vet er det nok kommet med de endene at vi som det har her i det, og jeg hadde vi færre nu lägger jag upp det här. Nu är det för halt att kunna innanför mars kesemen. Ja. Då så nämnt till det här va. Så vi tar anka orsak till att rea näkran och jag känner mig helt inte rattan av oss när jag vet att han god som är river ötlan hur allt kontroll och vi antan hon säger han var till att det frigör här han rev. Ja. Så i röj han säger fria röj. Och i tog röj så är det vi sett att vara hansara. Ja. Och så kommer detta framför mig akkurat nu och när helt upp här. Är det bara här i togen att vi njöt allt det här och så tar vi ett lite borster igen. Ja, så var det gott att ha livet så gott som vi tar livet.
Og det Paulus øyne av i 4 Korinthbrev kapitel 22. Var det bare her som løyve jeg vet at det sett vel noe til Kristus. Ja, så var større grunn til at jeg ikke sendte jokken enn i nøkron øren mennesker. Og hatt har vi øyne også mine vekkene. Stendet og snøpen etter alt dette gøyva som vi tar tog som i det da jeg til skal lite igjen, ja. Ja, så var større grunn til at jeg kan sende jokken i nøkron øren mennesker. Men så tenker han, triver han og gjør til. Men nå Kristus risen opp fra ham og deg som fromgraver torra og i savna altså i Kristus. Det en utrolig vøvn, kære syster, vid øye og i Kristus. Ja. Og i hånden vøvnen til at høyne som enn ikke har tro av ham. Det alltid vær. Så man har en hjelp bakom og i hese tog som etter tid at lærte anta vorstams åpenbæring, det var noen åpenbæringer om ham. Akkurat, ja. Til en bøn til Paulus i Efesosbrevet, at han ber Herren om at det var noen anta vorstams åpenbæringer kunnskap om han til å skilja vevnene videre kattet vi. Hvordan ryker ut over arver han ser med den i høylav, og hvordan ommetligst av kraft han ser, og som tryggva, som han vorste jo i Kristus, tar han røst han opp fra dem med deg. Og setter han ved høyre håndsyn i himmelen. Nå, handa kraften han som hører bjergåkken fra øtlen. Ja. Det så trygt, det så velsignet, det så godt, å kunne gjøre seg iver til friar høvdingen. Ja, kongene og herrene. Han som hever alt og alt i himmelen gjør, han som av nøye søgne hever, han hever avgjørst, det ikke noe som vi har uttokset, eller oppvokset. Han hever avgjørst, at vi trunna rokna inn i Kristus, og i hånden bæra ljøs, frier og glede. Jeg tenkte løyke enda vi tog som i Daniel kapitel 4. Ja. Det snir skjermen Nebukadnesar. Han hugg med hva jeg ser. Og i som størleikene som han var i, og alt og han var sett til å rå iver. Og han så en dreim, og han ville ha han. Sina menn har tøya seg dreimen, men tar kunde ikke tøya. Og så det Daniel 8 som kommer i myntene. Han sier vi Nebukadnesar her i kapittel 4 og vers 20. Det var et veldig tre han i seg. Tre og et hos oss som var så størst og størst og så høyt at det rakk opp til himmels og såst om alle hjørene. Det og i hei så fævårs leiv og bær så rykt den avvokst. Og det gav øtlom føye. Det og i døren av marsten i høtt og til alt under, og som foklar himmelsens ått, og i grønnen var. Og så sier han det enda det to sjalvor konkurren, to og så større og veldyr, valgtøyt til vi vakse, så til røkker til himmels, og herre til med tøyt røkker løyka, at enda gjerrinnar. Men at konkurren så høyle han vaktere komme ned av himmelig, og sier fettletræge, for kommet høy, men lette bolen vid råten stand etter i hjørne, og i græsen og av marskene. Av dag himmelsen skal han være vator, og han skal ha samme låt som dørene av marskene, inntil tøyre kinknar iver han. Hetta konkurren taler om, og det det og i hin hakste hever sett, ser fire av dette kom iver herra moin konj. Hoksa der til. Hva han sier vi han, ha? To riken borster fra menneskjon, og bostad og tøyn skal være så døyre noen av marsjene. Oster skal du eta som neitene, og av dag himmelsen skal det være vator, og tøyer skulle genge iver til, inntil du sannar at din hakste valtar iver konkadømon mittlen menneskene, og leter kvann han vil få at det.
Och så hänt detta här. Han sier kongen takt og vel vi tog som røyet der til, gjør opp at vi synton tog innom, og gjør rett og stein fire, gjør opp at vi misgjøren tog innom, og gjør miskon møte hinnom armo. Det kunne bare jo at det ta framveis tekst vel, og alt dette kom iver Nebukadnesar kong. Og 12 måneder etter dette gikk han øynene opp, tætje kongadømme og i Babel, og ta hokmer hans rett, og alt ble tidlig fra honom. Men jeg tenkte om dette som kommer i enden av kapitlen. Det stender her, «Nå prøyser jeg Nebukadnesar konge himmelsens, sett han høgt og i han, til ødelverskansar og sannløyge, og gåter hans rettvise, han som lever i hukmøver, han mentor at ei mot. Altså, det utroligt hva det god kan få en menneske til, som han har sikna så nek som det kan lese, og som han har lært det færre så lengt i ødelmørsk som en menneske kan fære. Ja. Men bare si at hadde det vært en av nei herrens, at han får jakken hadde her, annars var han ikke kommet til å prøyse herren. Nei, nettopp, ja. Det ikke tog at jeg derfor jeg sier at så har et arbeid i det. Hadde det vært ta, bare under det gamle sottmålene, og en hetning av konker som levde så løsning, ja. Men østlig det var at nå prøyse Nebukadnesar konge herre, eller konge himmelsens. Ja. Sett han høgt og i han. Ja. Og vi tog så alltid først spille til på om du kan sleie noe på nå. Jeg gav himmels til feir. Vi takker der for disse løtene sammen vi her, og sammen vi kvarinøren her, Anja og Daniel og jeg, som har sitt her hentet tøyman herre, og også om tunna veldig dårlig. Som du vil låta vi okkur mennesker. Og som du har gjort møvelig å gjøre noe til egen elsker jeg sånn. Og herre, takk for at han ble mennesker sånne. Så jeg vet kunne være, som Paulus sier her, Guds mennesker. Høyre der til. Og ångkant i atter, herre, jeg var ansom, av nekran hatt, gode feir i himmelen. Takk for at vi kunne være i disse løtene. Sikne seg disse år til de som kommer høyre, herre og god. Og lette deg tentra og ta imot han eld, som bare to kan stjere vi tog innom høylig anta. Gode feir i himmelen. Takk for at du elsker oss og skal gjøre det lykke til enten, inntil du flytter okken høy mot ordene være kjatt her. Æra være navn tøyt, Herre, og i alter og alle over. Amen. Amen. Så var hesen parsten hjertemål kom det enda, og verste tykkere det Daniel Adol Jakobsen, og samme umar Paul Færø, og Anja Hansen, som har steg i det tekniske. Og parsten av det tar litt parten framman undan her som parten litt av YouTube-kanalen Tja Iktos. Så heter hun for å bli at du velkommen til til. Så etter det beste å si, tusen takk for Jesper.